Hei, hei. Det er snart sommer og sånn nå, ikke sant? Så nå blir vi gå med solbriller inne. Kjempekraftig lys i trynet, selv med gardiner før. Det var ikke sant, men uansett. Det er snart sommer. Man blir vant med å gå med solbriller, så det heter å plage alle sammen som skal på webkamera med at jeg har solbriller på meg. Så det er ikke for øynene mine. Uansett. Jeg skal svare på spørsmål nå, så dere stilte til spørsmålsrunden. Kjempeflott. Hva tid har du bursdag? Jeg har bursdag 17. juni. Jeg er født i 95. Ja, jeg blir 17 år. Jeg får bare skrive til meg midt inne i videoen og forstyrre. Ikke lov. Bra. Hele navnet ditt. Jeg heter Katrine Pettersen. Ja, derfor KP, Katrine Pettersen, KP. Ja, navnet. Hvordan øyenfarge har du? Jeg har veldig blå øyne. Kjempeflott. Ja. Hvem så har capsen din nå? Lille dritunge sier til Mangel capsen min nå for at hun gjorde meg tjeneste. Jeg husker ikke hva det var, men hun skal få låne den. Hva tid blir du og Leo i lag? I dag er det nøyaktig en måned og en uke siden, altså 29. januar. Er det? Uff. Hvordan tror du reaksjonen kommer til å være når du møter Leo? Jeg tror jeg kommer til å bli stresset, nervøs. Jeg gleder meg noe jævlig. Han kommer jo om 2 uker. Morgen er det 2 uker til. Gleder meg, ja. Savner du capsen din? Ja. Kanskje litt, vet ikke. Tenk faktisk ikke over det, bare ikke. Men jeg skal ha den tilbake, altså manuelt. Jeg skal ha den tilbake. Liker du Justin Bieber? Ingen kommentar. Liker du Jonas Brothers? Course. Elsker de. Er det sant at hun Magnhild er verdens snilleste? Hvis man ser på det at en person er snill når de slåss med deg, så... Ok, ja. Hun er verdens snilleste. Smekket meg over kjeften opp til flere ganger i da. Tør du å isbade framfor kamera? Nei, det er kaldt. Jeg isbader ikke i det hele tatt. Hva er din favorittsang? Det er veldig vanskelig. Jeg er hobby-DJ, så jeg hører på ganske mye, så skal være en favoritt. Jeg klarer faktisk ikke. Nei, jeg klarer ikke å være. Det er for vanskelig. Er du sånn egentlig lesbisk? Nei. Du kunne ikke ha falt meg inn og skulle ha fått følelser for jenter. Det er ikke noe som skjer. Nei. Med mindre den jente heter Leo er 22 år og bor på Gran Canaria og kommer om 2 uker. Da kan det diskuteres. Hva er greia med at du vil se ut som en gutt? Det er meg. Skal jeg kle meg eller se ut annerledes fordi at noen andre vil det? Jeg vet ikke. Det er sånn jeg er. Folk går og maser om at at alle skal bli respektert for den de er, og så skal folk jo presse meg til å pynte meg og sminke meg og alt sånt piss som jeg ikke har lyst til. For jeg være den jeg er hvis folk skal drive og presse meg til det? Nei. Men jeg hører ikke på dere andre, jeg gjør seg selv vel. Hvorfor kan du ikke i det minste prøve å se litt jente? Det har jeg noe å svare på. Det er ikke meg, jeg er ikke sånn. Sånn er det bare. Nemlig. Hvor lenge har du blogget? Denne bloggen begynte jeg med
da jeg begynte på videregående, som var i høst, men jeg har blogget litt sånn nå og da siden jeg gikk i 8. klassen. Så det er vel 3 år, cirka. Så spør hun Magnhild om jeg er glad i henne, klart. Selvfølgelig. Så jeg er veldig glad i flathånda hvis jeg smekker opp nå. Jeg skal få juling. Bare vent. Jeg skal ta den der. Pass det. Ja, dette var det. Det var ikke så veldig mange spørsmål, men det var nok til at jeg måtte bruke nesten 6 minutter på å svare. Jeg er litt treg. Lenge lever latskapen. Ting tar tid, som det å si. Ja. Og i stedet for at jeg skal gidde å skrive et innlegg om hva jeg har gjort i dag, jeg har vært på skolen, var ferdig etter halve dagen, derfor sitter jeg hjemme nå, bare chillet maks. Jeg er ganske trøtt. Ja. Bare fortsette å chille resten av kvelden. Ettermiddagen kvelden, herregud. Ja, jeg er kveld allerede, så trøtt er jeg. Så, see ya!